av deg, ja? Nei, jeg ble med Pål hjem, jeg. Pål? Ja. Hvorfor ble du med Pål hjem? Nei, vi hukka da. Ja, men vi er jo kjærester. Kan ikke bli med Pål hjem da? Ja, men du hukka jo med en annen. Nei, jeg klinet ikke med Martine, hvis det er det du tror. Hæ? Nei, jeg kødde. Er du dum, eller? Hukka du ikke med Martine? Nei, jeg gjorde jo ikke det. Men du ble jo med Pål hjem. Ja, men hvordan kunne du lyve om det sånt? Jeg var kødda, og det var kødda alt sammen. Ja, hvordan kunne jeg hukke det? Du skjønte da, det var kødda, og det var teit. Herregud. Hvordan kunne du lyve Pål hjem? Ja, jeg visste ingenting da. Ja, men kan jeg ikke stole på deg da? Hei, ta en spøk for en spøk da. Men herregud! Tulling!